Sofie, matchvinner igjen. Hvordan føles det? Veldig deilig. Det er jo alltid litt vanskelig med cup. Det kan være det. Bodø-Glimt er jo også et ganske bra lag, så det var deilig å få avgjort det på slutten. Vi styrer jo det meste her i dag. Ja. Kommer under litt uheldig, men vi kjemper oss tilbake. Hva sier den laget? Nei, vi er jo veldig, vi har jo veldig høyt toppnivå. Så er det jo bare det å holde det jevnt. Nå er det jo tre kamper på en uke også. Så det kan jo ha preget kampen litt, men ja, vi viser jo styrken da, når vi går igjennom med seier. Hva gikk gjennom hodet ditt da du setter ballen på slutten der? Tenkte at den er ferdig skåret av Solveig, som har en veldig bra løp der. Så det var vel egentlig ikke så mye annet enn at det var gøy å gå videre i cupen. Der møter vi Røa. Ja! Hva tenker du om det? Det her hjemme, det på Rinsjø, det også? Nei, den må vi jo ta. Ja. Helt til slutt så er det jo Brann allerede på lørdag. Hvordan blir det inn mot, du sier jo at det er et tett kampprogram? Vi vet jo at det er en tøff kamp, men vi viser jo at vi kan slå hvem som helst 2-0 mot Vålerenga her hjemme. Så ja, ønsker flere på tribunen. Spesielt nå, når nærmer det seg sommerferie, så folk stiller opp. Brann, det blir en gøy kamp. Gratulerer med seier, gratulerer med mål. Takk. Takk.